Velkommen til Køddringens Herre. Det da en enkel og grei video med, som involverer å køddringe med telefonen. Og vi pleier som regel... Vi pleier som regel å ringe til hotell i England, blir det. Vi synes det greiest. Fordi, jeg vet ikke. Og i studio Bendik og Sverre. Halla, buddy. Vil du si hva du heter, Bendik? Bendik. Fant du på et navn til deg i stedet? Hallo Hansen. Hallo Hansen. Hallo, komma Hansen? Eller? Nei, hallo Hansen. Hallo er fornavnet Hansen heter meg. To store H-er i begynnelsen av hvert år, eller kommer de to store H-ene ettergående rett etterkamera? Nei, stor H i hallo, stor H i Hansen. Akkurat som et vanlig navn. Stor forbokstav, liksom. Hva kommer mellom? Nei. Og denne gangen er det Bendik som skal ringe og få æren av å ringe med telefonen. Til å huske at det skal være kødd. Og du vil da forklare premisset ditt, eller spøken, eller det du skal si da? Jeg vet ikke om jeg har fortalt det, men jeg har jo blitt skurk da, eller gangster. Så jeg tenkte å rett og slett ringe til et hotell i England faktisk, og spørre om jeg, om hvis jeg gjemmer meg i deres hotell da, om da politiet kan se meg da. Ja, om det er trygt for gangstre. Men la oss være... Men la oss være klar på det. Du spiller da en karakter, du er ikke gangster. Jo, jeg har blitt gangsterbanker og skurk. God evening, Kiwi Hotel, Jorge speaking, how may I help? Hello, this is Hallo Hansen. I'm a gangster and I wondered, this is just a character, but I wondered if in the room, is it safe from the police if I get a room at your hotel? If it's safe from the police? Yeah, will the police find me there if I have a room in your hotel? If the police, of course, obviously is requiring any name or any data, we always provide. Okay, could it be possible that you don't provide? No, we cannot do that. This is just a character, it's very sporty. Åh, veldig sportig han å stille opp. Men jeg tror du choker, Bendik. Du choker, Bendik. Jeg choker.